Jeg er alltid smidd. Jeg tror jeg var 12 år gammel da jeg lagde min første øks og klarte å kappe meg av fingertuppen. Da var jeg 12 år. Og så har det vært litt sånn inn og ut av smia. Men det ble jo fulltidssmiing for 3 år siden, cirka. Og det var egentlig bare tilfeldigheter. At det var noen kunder jeg hadde fra før på verkstedbiten som spurte om jeg kunne levere noen smijerns detaljer. Og så ble det bare mer og mer av det. Folk så jeg smidde, og så spurte de om jeg kunne lage det ene og det andre. Og så, før jeg visste ordet av det, så var jeg fulltidssmed. Det hjalp jo at pappa var smed. Og han hadde det jo som hobby før han begynte å livnære seg av det på slutten av 80-, begynnelsen av 90-tallet. Min bestefar var smed og platearbeider på Hydro. Hans far igjen var smed og platearbeider på Porsgrunn Mekaniske, tror jeg det heter. Så det går jo noen generasjoner tilbake i tid der. Den Ambolten kommer jo fra Porsgrunn Mek, så for alt jeg vet så kan godt hende min oldefar har stått og hamret over samme Ambolten som jeg bruker i dag. Og på mors sida så var det jo rallerar, altså de som bygde slusene. Så der har jeg også da en generasjon som var slusesmeder, som jeg kaller det da. Så kan tenke deg på slusene hvor mye som måtte smias der av deler. Så der var det vel omtrent en smi på hver eneste sluse opp igjennom. Og så tenkte jeg først, når jeg liksom var inne i det, at nei, å stå og smile laftebiler så mye som pappa har gjort, det tror jeg ikke jeg gidder. Men så synes jeg det er veldig givende allikevel. Så jeg så på det som litt sånn at nei, det virker kjedelig, det vil jeg ikke. Jeg vil kjøre mine egne ting. Når jeg kom litt inn i det, så åpnet det hos en verden og traff på mye kjekke mennesker. Og så innser jeg jo det at det er jo ikke så mange som gjør det. Og så føler jeg det er litt viktig også å overta den arven etter pappa da. Så da er jeg i gang med det da. Så det har blitt en del av levebrødet mitt. Det er å lage lafteverktøy. Det morroeste synes jeg nå kanskje er mye sånn mønstersmying. Kokkekniver, og grunnen til at det er kokkekniver, det er jo for at da får jeg mest mulig av mønstre fram for å lage store bladsider på en kokkekniv, liksom. Da får du fram et mønster du har jobbet med i dagesvis, og smidd på i dagesvis. Det var jo smier omtrent på, eller i hvert fall jeg smier på hver en gård omtrent før i tida. Så det er klart det var veldig viktig. Det har vært viktig fra tidenes morgen, det. En kniv, for eksempel, er jo et av de eldste verktøyene vi har. Så ble jeg bruket til både jakt og matlaging og sånt noe. Så det er klart smiene har hatt en viktig rolle opp gjennom alle år. Det er ikke så mange igjen, så jeg håper jo at det er flere som kommer til, da. Du må i hvert fall ikke telle timer når du skal leve som smed. Det blir mange timer. Det skal jo være spesielt. Det er jo spesielt med håndverk. Om det er et lafta hus, eller om det er en smidd kniv, så det er håndarbeid. Det er håndlagd. Det skal være spesielt, og da koster det ofte litt ekstra.
Eller så lager vi jo alt mulig. Det kommer jo alt ifra knekte kistenøkler til torvoldkroker lager vi, og hengsler. Og så det er alltid bruk for en sånn en bygdesmed. Enten om man jobber som smed på heltid, eller om man er mekaniker, eller driver et verst, eller ja, det kan være en bonde for den saks skyld, som er veldig praktisk anlagt. Da. Så det er alltid bruk for noen som kan fikse litt sånne små ting, det er jo. Jeg føler meg jo gruelig heldig som får lov til å holde på med noe som jeg synes er kjempegøy, og folk kjøper produkter jeg lager. Og det er en utrolig god følelse. Og det har vært en sånn livsmotto som har følt meg i alle år. Det er gjør ting ordentlig, og så gjør det en gang. Og så kjøper du en øks, så skal du ha den øksa livet ut. Du skal ikke skje noe med den når du bruker den om et år eller to, eller første gang du bruker den. Det skal ikke skje noe med den. Det skal være den første og siste øksa du kjøper av meg. Så det skal være god kvalitet på det en leverer. Gjør det ordentlig, gjør det en gang.